Ska du ta den sekunden du kan innan då? Fy fan så bra Nissi, du ser så jävligt stark ut. Kom igen, du har så mycket kraft i dig Marina. Kigren. Du ser så jävligt stark ut! Eksempel da. Dårlig lyd i seg. Nei! Hva er det i stokken? Ja, det er så fint! Ja! Yes! Nei! Hva? Jeg må med. Det var nej. Fy fan, soppas upp på gatan. Vad? Yes. Nå kjører vi til Cavalese, så vi skal ta høyre eller venstre her nede, det må nesten dere finne ut av. Ja, hvor skal vi igjen her da? 2 timer og 9 min. Clear stat, I work at the proper degree. Testing. Hva går det i dag da? Jeg er klink i dag. Klink ferdig. Ok. Alpina... Hvorfor det? Det er syk. Hvorfor har du alpina på? Nei, jeg er ikke helt noe prioritert. Nå har jeg liksom gjort en jævla god jobb og finne fin testpakke. Først og fremst får du bare slakt. Og har jeg gått over? Ja, så går jeg oppover og løper. Ja, vi går nedover. Åh! Nå var du fæl. Er det litt tingene som er inne her, eller? Oppover her, da. Du ser jo elva. Da gjør det sånn, så vi ser hvilken der. Ja. Kjør! Det er at når du skal knekke Vesterheim i dag. Nei, men jeg trenger... Kan gå på halv maskin. Det holder. Ja, for hva er det som skjer egentlig? I dag så er det jo... Altså, han har jo... Han mener jo at han tar meg da, i alle spurter, alle dager i uka. Jeg mener jo det motsatte. Så... Test to ski og... race prep. Ja. Det er bare det. Hva er det, ja? Ja, det er bagatell i hverdagen min, men...
Du måste vara August då. Ja, du sutter. Sutter. Det är knäckt med sån suttefyr. Det har kommit fram till 5 år i skiglass. Skia har de gutta med matar i bilen eller? Ja ja, de har. Det har varit ett dåligt klipp. Ett dåligt klipp. Jag är klart att jag håller med när du sa att vi måste vara tätt snack. Vad är det nu? Okej, du är klädd. Är du kosig på tur? Det proffa skikurset, det är skicirkuset, det är akkurat så glamoröst som folk tror. Jag hör så många motionister skida, åh det är så hade varit så kul att ha sån proffs upplägg. Ja, det är jag med. Det hade varit jävligt kul. Det är bara 4,5 timmar till Zürich. Ja, der er altså spurt duell. Magnus Vesterheim mot Gustav Heldal. Hvem skal ta dette da? Så heller det litt oppover her. Rått at vi skal... Her er det skirene om under et døgn. Ja. Under et. Hvor er med du har for Ronny? Ja. Alt løper rundt høyre der. Vanligvis er det rett fram der. Nei. Ikke? Har du vært sveiseblind når du har vært på filmen? Ja, jeg har vært ikke så langt innan sveiseblind når jeg har vært der. Det er som regel best det. Ja. Teit. Hvordan er jo Vera på det? Det blir nei. Det var for langt. Ja. Fatt ved grensa. Ja, det var fatt ved grensa. Parkering da. Har de tatt den? G for Gauder! G for Gauder! Det här, ja, team reserved. Ja. Lugna ner, grabben. Fan, jag skulle stått ut av hela den. Tre plasser. Luka. Play dem ner. Jag kör Luka. Luka för Erik. Vesterheim er tilbake med åtte. Det er tydelig. Kaffebryggeriet, de har kokt sammen en skikkelig plan her, de. Kaffebryggeriet har tre hånder da, i tenkgruppa, så er det nesten de som får ta ansvaret. Da er det tydelig da, som har lagt seg foran og bestemt seg for å kjøre litt. Så får du inneren her, men det var jo... Ja. Fart. Hva er det litt om vi bor nede her? Takk for innsatsen. Takk. Herlig bra. Kaskata, tydelig kommer til Teta. Skal prøve å hjelpe lagkammeratene om å ta disse grønne poengene. Betyr selvfølgelig en del for kaffebryggeriet. Vettel er tydelig her som har tatt føringen her i feltet inn mot spurten i Predazzo. Det skulle være en ekstra sving inne i Predazzo her da. Novak og Persson som også er med. Ja, det var det var mål der. Ja, det var tidlig ute. Der, der er grønn trøye hos Stian Berg. Ja, Vetle! Bra, Stian! Det
så i neste ren, da det Stian Berg som går i grønn. Penger og berømmelse for kaffebryggeriet, og viktig å få med seg den. Tydelig han, han nok viktigere å slåss om seieren i dag, eller en topp 5-plassering. Han har gått ned, det Reshak igjen faktisk. Han gikk uten stav der, så det var det. Nummer 8, og tydelig han nede han også. Der kommer Novak. Ikke den som trenger å ha dårlig samvittighet for at han ligger litt på sofaen Vesterhei. Kanskje det som skal til for at han tar det neste steget. Der Magnus Vesterhei fra Kværfjord, og der Runar Skaug Mathisen som leder han nå. Tung dag i dag, da det service på gutta i stedet for. Oppe i siste bakken, Kanskata, man kan gjøre litt bedre nytte av seg her. Fikk hit stavet til Vettle, 10 kilometer før. Gått med den driten her, da med 10-15 tanker kortere. Håper ikke det var for lenge. Vantår! Se nå! Kom igjen, Akan! Kom igjen! Magnus! Kom igjen, Magnus! Farne gutta, det seger foran! Kom igjen, Vettle! Jobben på! Kom igjen nå! Det det siste du gjør! Kom igjen nå! Kjør! Nå, Vettle! Kom igjen, Magnus! Der har vi også Holberg, Tyli og Vesterheim. Ja, det brukte mye krefter i dag, Vesterheim. Synes han så frisk ut av å ta med seg det. Ja. Kom igjen, Stian! Jobben nå! Kom igjen! Jobben din har allerede gjort, alt er bonus! Kom igjen! Sekunder du kan inn her også! Fy faen så bra, Nissi! Du ser så jævlig sterk ut! Kom igjen! Du har så mye krutt i de armene dine! Helt inn! Helt inn! Helt inn! Kjør! Kom igjen, Nissi! Jævlig bra, Nissi! Det faen meg det beste du har gjort! Det så jævlig bra! Det var jævlig bra! Mått helt kanonski! Ja, det var jævlig bra! Ja, jeg gidder ikke! Nissi har gått til sitt livsløp. Han kan ikke ha vært mer enn 7-8 minutter bak dere, tror jeg, altså. Jeg telt, du fikk muntlig advarsel, ja. Krig, da, så russer han der. Men hvor rå ski hadde dere i første halvdel der, da? Alt hadde første halvdel der. Gjorde det? Er det null å bidra med der når vi var tre stykker? Det er jævlig takknemlig for at du lå foran meg der helt fram. Spørte meg, da. 14, så det er 15. Nei, går bra! Ja, jeg synes det gikk jævla bra som lag, egentlig. Ja, det var... Jeg synes det var... At jeg kikker på deg? Det er øvla dine, vet du, Magnus. Ja. Når du slipper noe du kun kan vise øvla, så har du blikket, liksom. Kamera jævel. Padan! Padan! Sanningen skal fram. Ja, gjort det nå tre rønn, tre uker. Vi gikk jo igjen med det roeste resultatet, men jeg synes vi er med å prege løpet hele veien. Jeg er nå fornøyd med at jeg karret til meg 100 poeng, men både du og Magnus er jo god for bedre, og hadde også fortjent bedre. Ja, i dag så følte jeg at jeg hadde betydelig mer inne. Man må holde seg på beina nå. Nei, vi runder av tre uker nå. Her er Giz neste. Vil du si noe til kaffeslabberaset, Petter? Se det, jeg trenger å se og høre det, Det er på skandinavisk ord, hvertfall. Hva PCS er det, sier jeg. Hva kommer du opp her? Hva skal du gjøre med den nye greia? Skjøren. Skjøren.
sine på båten. Ja, hva på båten da? Først og fremst har jeg handel. For det andre så skal vi til Tjekke og gå skiren. Litt underbemannet denne gangen, men det er ikke det at han tror. Det er kun noen soldaten der som virer noen gang. Ja, vi vurderer å sende ham til første spurtpris, men andre skal jeg bli safe. Da vi der. Da vi der. Deilig. Det tok mye kortere tid igjen. Planlagt. Det blir godt. Det blir godt å få av seg bobleskjortsen nå. Ja, det er godt. Det er godt. Så dette er egentlig den verste testen eventuelt har negativt på. Den her nå, liksom. Ja. The final boost. The final boost. Nå jobber vi sammen her. Sylten og fuel. Ja. Gitt dette kameraet til børs igjen. Vi står hos hjemme og sier det. Gjør ditt litt, du er så sterke de armene dine! Da er det klikket for børs. Så! 10 minus. Det er bra å kalle seg i Sersky nå om det er vått. Ok, hvor bløtt det blir på slutten, men det trenger vi ikke å tenke på nå. Det er jo litt om det igjen, og sjusjøen tåka blir forhåpentligvis, og det går ikke lett. Første bakken, men at det går lett nok første bakken. Da har vi vært på i gang for å finne ut hvem som vinner 2021-utgaven av Gitt-selskapet. Ja, han har vel hatt sine flestkader han også. Han var jo lilla på knær og lår vel etter La Diagonela og på våte og knebeskyttere og ekstra greier. Hjemme i Norge for 4 dager siden. Han, dette gir nerver i en smører som ikke er i Tjekkia. Der var det vel kaffebryggeriet. Der så dere lista, tydelig 35 bak. Så her må helikopter blåse ned snøen fra trærne her. Unnskyld at jeg ler, men det er selvfølgelig typisk da man først har sluttet. Nå var det snø i håret, det er et tydelig tegn på at helikopter har blåst ned mye snø. Ja, der er Stian, ja. Det er 7. plassen de skal kjempe om, tydelig over. Starten med 26, Eide Pedersen i venstre sporet da. Det er altså ganske kjapt, men blir vel hektet av før spurten her? Nei, men det er likt med Novak, og Eide Pedersen er Novak som kanskje har den beste spurten her. Men vi får se helt om til målstreken da. Helt spurte godt her. Gjør det. Så tar det med fisk. Hvor gikk det? Jeg var i gruppe 2, jeg vet ikke hvor mange som var foran, men jeg tror jeg er rundt 10. Ok. Så du er fornøyd? Ja, jeg er egentlig fornøyd. Jeg var ikke god nok i den tyngste bakken. Da røyk snøret til de første. Ja. Ja, her er 22.15. Jeg har full sans, og så blir det enig. Takk skal du ha. Koden vår. Ja. Du bare kjemper.